Takk, president. På vegne av representanten Svardal Bøe så vil jeg få takke komiteen for samarbeidet i saken. Jeg forutsetter at de enkelte partiene vil redegjøre for sitt syn under debatten. For Høyre er spørsmålet om rett til brukerstyrt personlig assistent et spørsmål om mer likestilling. BPA skal gi mennesker mulighet til yrkesdeltakelse, utdanning og et aktivt og selvstendig liv. Tilbake i 2015 lovfestet regjeringen Solberg retten til BPA og kompenserte kommuner for merkostnaden. I 2020 ble rettigheten utvidet til å inkludere personer over 67 år. I 2020 kom NOU Selvstyrt er velstyrt. Denne utredningen belyser mange sider ved BPA, både der ordningen fungerer og der dagens ordning ikke er tilstrekkelig. Det vises til svært ulik praksis rundt omkring i Kommune-Norge, og det er en utfordring at hvis du tenker å flytte mellom kommuner, tar du ikke automatisk et vedtak om BPA med på flyttelasset. I juni 2023 fremmet Høyre forslag om at regjeringen skal legge fram en stortingsmelding om ordninger med brukerstyrt personlig assistanse basert på NOU Selvstyrt er velstyrt. Forslaget ble vedtatt mot Arbeiderpartiet og Senterpartiet sine stemmer. NOU-en har viet mye plass til utfordringer personer med nedsatt funksjonsevne møter når de søker studieplass. Dette er en reell problemstilling. Høyre venter utålmodig på denne stortingsmeldingen, der man kan få en helhetlig behandling i Stortinget om disse viktige spørsmålene. Det er svært skuffende at denne stortingsmeldingen ikke fremkommer på lista over saker regjeringen vil legge frem for Stortinget i løpet av våren 2024. For at gode intensjoner skal bli gjennomførbar praksis til nytte for dem som trenger det mest, må det settes inn i et helhetlig system. Høyre mener at forslaget, slik det fremkommer fra mindretallet i denne sak, ikke tydelig nok svarer på hovedspørsmålet, som er hvordan sikre likhet og rettferdighet for personer med behov for assistanse i en studiehverdag. Men vi er utålmodige for å få de gode ordningene på plass, og derfor ber vi regjeringen følge opp vedtak om en stortingsmelding om brukerstyrt personlig assistanse snarest, og ber om at meldingen legges frem senest innen utgangen av 2024. Så med det tar jeg opp Høyres forslag i saken. Takk.